halte trynet rundt på der, altså. Jeg vil ha trua. Jeg skal til semifinal, og jeg er avhengig av dere. Og du faen meg brett opp armene, altså. Olsen Frigård, vil dere dit? Ja, ja, så klart vi vil det. Ja, da får du skjerpe deg. Så får du gå i dusjen. Ja, det er greit. Hvis du har den der, så enkelt som ballet viser deg å vinne dueller. Du, Geir. Nå har dere fått pisse mye ros i hele årene, og du faen meg tåler at du blir rett. Ja, jeg tåler det. Men du får kjeften din. Nå? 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 Ett ord til, så går det i dusjen. Nå! Er det deg eller laget det er noe gærent med? Nei, jeg sier at det... Ja, da er vi ferdig med det. Da er vi ferdig med det. Og neste gang du hever stemmen, så kan du ikke gå og ta med deg hoppet ditt.